Yeah, okay. Kanka 1 milyon dolar kaldı ya. Oğlum mod atıyordu Max. Ja, Max Engine. Så, jeg har kjøpt faktisk til sånn racing brakes og den mest feteste girkassa. Ja, vi må jo hjelpe at det på med noen racer og sånn. Jeg tenker jo, vi må jo ja, det er latterlig mange løp du trenger for å få en titan. Jeg tror 44 er for å få. Ja, jeg bare trenger en tredje tur. Vil du ha en kjappere bil? Det er en bra bil. Jeg lurer på om det er turtallet er som det er ikke mer engine equity da. Du får høyere turtall på 5-7. Som hjelper til høyere toppast. Og Aks, kanskje. Aks og... Det er jo kult å se da, det er kult med bakom. Ja. Det er best med rekka da, altså. Ja, det er jævlig fint å se. Har du blitt kvitt politi? Hva er det? Jeg tror jeg skal tilbake. Som skjer da? Blinker jeg? Nei, jeg er ikke altså utført til den, altså. Ja, ok, ok, ok. Jeg spawnet den rett på siden. Ja, men den blinket den endelig, altså. Jeg bare flyr ut mot litt mot kysten. Der, ja, der. Ja, de er jo 3 stykker etter, da. Ja, de er litt mannbisk. Nei, min sånn. Mannbisk. Ja. Det er et ord jeg ikke har sagt ofte. Det er et bra ord. Ja, det er kjult. Ja. Ja, det stemmer. Jeg sniper jo. Jeg er med i folkene sin. Skal det være kul da, mener du? Jeg bare ser dem en gang. Ja, du må jo miste snur. Ja. Hvorfor jeg fikk polis nå? Jeg har ikke fyrt i rakett. Ja.
Men hvordan går T-nivået, synes jeg? Hva er det du der står? Han står inne i her... Kommer ikke han ut? Ja. Ja, du fikk stjerna det også? Nei, vi er stjerna. Ja. Ja, det er litt for stjerna. Ja. Hvorfor jeg ble litt lurt av dere høyre venstre styringen? Bare trekk den her. Jeg kan jo kjøre til. Ja, nå kommer det folk også. Ja, jeg vet. Jeg skal lage den her. Der ja. Det var omringa. Jeg burde egentlig stå helikopter her, men så er det ikke det her. Okay.
Ah, sitter du i nära? Jävlar. Jag vet inte vad jag väntar. Jag har inte fått den i... Jag kanske skulle ta bort den i fjärden, så vet jag inte vad. Då var det kort i dag. Ja, för kärnan här satt och slåttade ut. Det är inte så att det är... Nej, jag vill ha brukt upp. Utan folk han kom för du plockade han upp med helikopter. Ja, vi gör sin egen business. Nej, vi är inte mycket. Ja, han begynner å bli stødig på å kjøre nå. Sånn, du måtte flytta 2 centimeter. Fann, jeg er rockstar. Oh my god, jeg skal juka. GTA, det er ikke så vanskelig å ha så godt betalt, så.